Jeg må slutte med de introene der. Herregud. Jeg vil ha solbriller på huet i dag, fordi jeg kan. Og fordi at jeg har kjøpt meg nye solbriller, og jeg liker de veldig godt. Hei, folkens! I dag så tenkte jeg, som dere sikkert ser på tittelen under, en del 2 av hva vi jenter egentlig mener. Jeg har fått en del forespørsler om at jeg skal begynne å ta tilbake litt av de gamle videoene mine, og jeg er helt enig. Jeg savner å gjøre dem, men det er bare det at kreativiteten min har vært på bånd. Når det gjelder disse videoer, så jeg tenker at, ja, men da prøver vi. Og jeg satt meg ned i går kveld, og jeg tenkte bare, ja, men nå vet. Nå blir det bra! Så da får vi egentlig bare håpe at dere liker disse punktene, og hvis dere kan referere til dem, så gjerne lik. Så ikke jeg er den eneste som er veldig spesiell. Jeg vet at arten min er det veldig få av, men jeg vet at veldig mange jenter tenker likt, så derfor så tror jeg på en måte, eller har en liten sånn inside voice som sier at det er ikke bare du, det er alle jenter her som er. Så ja, så jeg tenker at vi hopper inn i den med en gang. Dette er litt mer til kjærestefronten. Og hvis vi jenter blir spurt av kjæresten vår, hva ville du ha likt til å ha til middag i dag? Så er det sikkert en del jenter som svarer, nei, for meg så spiller det ingen rolle, bestem du. Dette betyr da at vi skal teste dere, fordi dere burde vite hva vi liker å spise. Og hvis ikke det blir den matretten som vi vil at du skal lage, så blir det bråk. Hvis det er et bilde av en søt jente på et bilde på Instagram med katten sin i bakgrunnen, og bildet er herfra opp til hit, så betyr ikke det nødvendigvis at hun vil ha fokus på katten, som hun da skrev på, som bildekommentar. Åh, søte pusen min. Det kan faktisk hende at hun hadde bare en utrolig fin hårdag. For vi jenter, vi har sjeldent utrolig fine hårdager. Så hvis det er en katt i bakgrunnen, så er det mest sannsynligvis håret vi har lyst til å vise fram akkurat der. Om du spør en jente om hun har lyst til å dusje sammen med deg, og jenta svarer nei, det hadde vært veldig koselig liksom, men jeg har faktisk ikke skjevet meg. Så betyr det faktisk, enten så har hun faktisk ikke skjevet seg, eller så betyr det faktisk at det er en legit grunn til å ikke kunne dusje med deg. Vi jenter, vi er veldig flinke til å si setninger som, åh, det er bare så utrolig slitsomt, det er det gutten her, han driver og sier at rumpene er så fin hele tiden. Åh, så sinnssykt slitsomt. Eller setninger som, åh, han der, han klarer jo faen ikke å slutte å skrive til meg. Herregud, ass! Så betyr det egentlig kanskje det at vi jenter, vi har lyst til å prøve å bevise for deg at faktisk første gang med en gang du fucker opp en ting, så er det faktisk andre som har lyst på vår oppmerksomhet. Og når de får vår oppmerksomhet, så er det lang gang. Om en jente er på butikken sammen med deg, og du spør om hun har lyst til på denne tingen, og da sier jenta som regel at, nei, men vet du hva, det går fint, jeg kan betale det selv. Det betyr ikke det i det hele tatt. Det betyr sette helvete å gå til kassa og betale den, før du klarer å få meg til å ombestemme meg. Fordi at det å stå og diskutere om hvem som skal betale en ting, da blir det som regel jenta til slutt som betaler. Så gå til kassa, betal den med en gang, og så du stresser senere på dagen. Når en jente faktisk sier at kan du la meg være i fred, så vil vi som regel ikke være i fred. Vi vil heller at du skal komme bort til oss, finne ut av hva som har skjedd, vise interesse, og ikke bare ok, og ikke bare si ok og bare gå din vei. Fordi da blir vi mer sure, for at da viser du at du ikke bryr deg om oss, ikke sant? Så da må du komme til oss, finne ut av hva som har skjedd. Ikke still for mye spørsmål, for det blir også litt mye. Så prøv å stille litt mer sånn generelle spørsmål, sånn at du kan på en måte prøve å finne ut litt mer selv da, uten at det blir for mye press på oss. Fordi at hvis vi ligger og sure, så har ikke vi lyst til å sitte der og svare på masse spørsmål fra deg, ikke sant? Så prøv å finne ut hva det er for noe. Eller kom og si en enkel setning som at det her løser vi sammen. Og for all del, ikke glem å kjøpe hos deg. Hvis en jente sier at det er opp til deg, for all del, det er ikke opp til deg, gå for hennes valg, hvis du ikke har lyst til å dø da. Når en jente sier ikke rør meg, jo for faen, rør meg. Ikke pervers da, din jævla. Vi vil bare føle oss likt, trenger ikke være noe sex all the way hele jævla tida. Gi oss en klem eller en kyss på kinnet, heter det. Og til siste ting, det er når jenter skylder på at de har mensen. Det er ikke alltid jenter har mensen, men mensen er en veldig fin ting å kunne skylde på. Det er veldig sånn legit å på en måte skylde på hvis det er noen du er sur for, eller hvis du har lyst til å bare slå etter han, eller hvis du, ikke sant? Så er mensen sånn kjempefin måte å på en måte unnskylde seg for da, og det er som sagt legit, og ja, så ja, så enkelt er det egentlig. Det var mine punkt på hva jenter egentlig mener. Det er litt vanskelig å komme opp med litt sånne her ting, og som sagt, jenter er forskjellige, alle reagerer ikke på de måtene her. Jeg reagerer ikke på alle disse måtene her, men det er veldig, jeg overdriver jo bare for å gjøre en morsom
snutt, liksom. Men det er faktisk veldig mange som også er sånn her. Så det er at det viktigste er at du kjenner partneren din, og at dere blir enige om ting. Så blir ikke ting alltid like kaotisk som det virker som. Så, jenter, hvis dere er enige i punkter her, og hvis dere føler dere truffet, og at dere kanskje er litt sånn på den måten her, husk å gi videoen en tommel opp. Herregud, jeg er så sinnssykt kul med de brillene her. Så må dere huske å gi, som sagt, videoen en tommel opp. Det var videoen. Jeg håper dere likte den. Vi snakkes i neste video. Ha det!